Regndråper på blikktak! Her skal berettes om Dickie Dick Dickens, den farligste mann i Amerikas forenede stater. Dickie Dick Dickens, mann med hjerte av gull. Nei, av platina. Dickie Dick Dickens, som gjennom alle tider har stått som et lysende fosforiserende ideal for lovbrytere fra alle nasjoner. Han ble født i det historiske år 1899, og utviklet allerede som liten gutt et nesten overnaturlig talent for gale streker. Det fortelles at da han var 3 år gammel, samlet han i 3/4 år på fyrstikker. Systematisk og omhyggelig. Det fantes ikke den fyrstikkeske som var sikker for hans små barnehender. På den lille solrike farmen i Connecticut ble det daglig borte 4-5 esker med fyrstikker, uten at hans foreldre kunne begripe hvor de ble av. En mørk høstdag stablet Dickie opp alle fyrstikkhodene. Det var 60.756 stykker. Tanken var å sprenge foreldrenes hus i luften, men den mørkhudede gårdsgutten Joshua hadde åndens nærværelse nok til å slå en bøtte nysilt melk over sprengstoffet og avverget ulykken. Naturligvis ble lille Dick spurt hvorfor han hadde gjort det. Svaret var meget typisk. Store Dick ville ha litt gøy. Ja, Store Dick ville ha litt gøy. Og det fortsatte han med å ville ha gjennom hele sin løpebane. I grunn var det også for spøk han nappet $800,000 ut av hendene på Chicagos største gangsterfører, Jim Cooper. Blant spøkefugler kalt Jim Kjøttue. Dick unnkom med pengene, og etter et mellomspill ved Mississippis bredde, der han fikk et helt politiregiment og 3 kanonbåter imot seg, greide Dickie Dick Dickens å føre bytte videre med seg i en stjålet politibil. Sammen med ham var hans forlovede, den skjønne Effie Marconi, og hans faderige venn, Opa Crackle, en elskverdig gammel farmer, med hjerte, men ikke tennene på rette sted. Hør her, Dickie. Hvor skal vi egentlig kjøre hen? Til Chicago. Med denne bilen? Ja, jeg vet ikke riktig. Gutten min, jeg må si det var mesterlig gjort å rappe denne vogna fra politi. Selv ikke mine beste år hadde jeg kunnet greie noe sånt. Å sperre politifolka inne i kjelleren og bruke vogna deres til å kjøre tvers igjennom sperringene med. Det var briljant, bare. Mener du det, Opa? Ja. Nei, bare smigrer. Neida, det er virkelig briljant, bare. Men jeg vil ikke drive lettsindigheten, for vidt var jeg deg. Jeg innrømmer at det er en behagelig følelse å suse bortover landeveien i et erobret fiendekjøretøy. Ja, sett på sirene en gang, du, gutten min. Ja, så gjerne. Herlig! Og skjøn! Et frid for øret! Men tror du ikke det er lovlig lettsindig å kjøre inn i Chicago med denne kjæra? Siden du først spør meg, så vil jeg ikke råde til det, men hva er for å gjøre dere en glede, særlig Effie? Nei? Ja, skatten min. Jeg vet jo hvor hardt du har lengtet etter for en gang skyld å få kjøre med politibil uten av håndjern på. Åh, du er søt, Dickie. Jeg tror vi allerede har nevnt Dicks store og varme hjertelag. Jubel i et elsket kvinnehjerte var viktigere for ham enn hans personlige sikkerhet. La oss være fornuftige nå, unge mann. Og kommer politi til å gjøre han når de oppdager at det ikke er politifolk som sitter i vogn nummer 14? Ja, det kommer ikke å oppdage, Dickie. Naturligvis. Spørsmålet er bare når. Hvis vi mens er nådd til Chicago, så... Ja, men hvis vi ikke er der? Ja, da sitter vi fint i det, men moro kunne det være. Ja, risikoen er temmelig stor. Ja, innsatsen temmelig høy. $800,000. 500.000. 500.000? Hva mener du med det? Ja, mer har jeg ikke tatt med, Dick. Gullbarrene lot jeg være igjen. Har du? Gullbarrene? Er du blitt gæren? Ja, de var alt for tunge til å pakke ned i kofferten. Ja, da hadde jeg ikke kunnet bære han. Husk, for jeg er en gammel mann. Gikt og ishi, altså, rævbarfus. Hvor har gullet, Opa Crackle? Det skulle gjerne være gull for over $150,000. Ja, det er det også, gutten min. Ikke bli så opphissende. Jeg gjemte veldig godt på soveværelset mitt under skittnetøyet. Og der synes jeg vi skal la det ligge som vår andel. Og jeg har tatt med 500.000, og det skulle vel rekke for et par uker. Og det er i hvert fall nok til at vi ikke skal risikere noe. Ja, vi må kvitte oss med denne vogna, så vondt den er. All right, men vi kan ikke la den stå her ved veikanten.
Hvis noen får se den, så vet du hva for en retning vi har tatt. Jeg har en idé, gutten min. En glimrende idé. Brilliant idé. Så kom med den da. Hør her, om et kvarters tid kommer til en sidevei. Den tar at det høyre ned til Villa Hillock. Villa Hillock? Ja, en gammel herregård. Ja, den har i flere slektledd tilhørt familien Sein. Ja, du kjenner da navnet på det store våpenfirmaet, Sein, Planks & Sunbrook. Ja, det er klart. Ja. Nå er det det, gutt min, at jeg tilfeldigvis kjenner Mr. Sein. Bare jaktgiver, så har han skutt en bikkje for meg en gang. Og jeg vet at han ikke er på Villa Hillock for øyeblikket. Han har nemlig et hus i byen også. Du mener at villaen står tom? Ja. Tjenerskapet? Ja, det tar han alltid med seg til byen. Men, og det vet jeg også med sikkerhet, i garasjen står en av bilene hans. Nå skjønner jeg. Du er luring, du oppe av krekkelen, en riktig gammel luring. Du mener vi skal kjøre til villaen? Bryte opp garasjen, sette inn politikjær og kjøre videre med Mr. Shines bil? Akkurat det jeg mener, ja. Var ikke det en god idé? Ja, det gjør vi, du. Men dessverre... Dessverre. Dessverre tok Opa Crackle feil. Villa Hillock sto ikke tom. Tvert imot, det hersket en feberaktig travelhet i Villa Hillock. Her er det to sølvløse staker til. La dem stå, Bevitt. Bare tynger i bagasjen. Nei, vi tar dem. 2-3 kilo sølv. Alle monner drar. Gjør som jeg har sagt. Du er i form i dag, hører jeg. Hold tåta på deg. Bank heller i vegga for å se om det ikke er noe hemmelig velv der. Hei, Lore. I toalettkommoden ovenpå har jeg finnet en og tre lommer. De er i støkket, men de er av gull. Hit med dem. Din plass er ved vinduet. Du skal holde øye med veien. Ikke rote i toalettkommoder. Ja, men derfor behøver jeg vel ikke å dra til meg. Det gjorde vondt. Neste gang skal jeg beholde klokkene selv. Det gjør du neppe, Bonzo, for da vet du at jeg skyter høl i magen på deg. Av denne konversasjonen er det lett å slutte at vi har å gjøre med kolleger av Dickie Dick Dickens. Det var Louis Kovacek og hans venner Bonzo og Babbitt fra nabostaten Milwaukee. Også de hadde fått greie på at Mr. Chine av firma Chine, Planks og Sunbrook bare leilighetsvis reiste ut og bodde på familiestedet Villa Hillock. Riktig nok hadde de ikke tenkt å bytte bil med Mr. Chine, men det de var i ferd med var å gjennomlete villaen med fagmessig grundighet for å finne hva den rommet av verdisaker. Bare Mr. Chine selv kunne vite hvorfor det overhovedet var verdisaker i et helt tomt hus. Antagelig var det godt assurert. I alle fall ble de tre innbrudstyvenes bestrevelser kronet med velfortjent hell. Etter at de hadde sikret seg fullt Chines smykker, var de tre musketerene nå opptatt med et siste oversyn for å se om det var noe de ikke hadde fått med seg. Mens altså Louis Kovacek og hans sammensvorene hadde det travelt i Villa Hillock. Og mens samtidig Dickie Dick Dickens styrte mot samme villa i den lånte politibilen. Satt distriktspolitisjef P.V. Brewer. Uttales P.W. Brewer. P.W. Brewer satt i politipresidiet i Milwaukee og rystet av latter. Han hadde nettopp hatt en telefonsamtale med fullmektig Hillbilly. Men i himmelens navn, politisjef, hva er det veien med dem? Er de dårlig? Du er verden. Miller, skynd om å komme et glass vann. Nei, det er ikke nødvendig. Det er ikke nødvendig. Har dere det bedre nå? Takk, jeg har det utmerket. Men hva var det? Jeg har ikke hørt noe så morsomt på vår dag. Denne Hillbilly er et stormfe. Nei, maken, ja, de kjenner Hillbilly. Politifullmektigen fra Chicago? Ja, riktig. Den mannen har gjort en tabbe så stor han. Og fortell. Har han latt seg bestikke? Er det en skandale? Har han brutt med republikanerne? Nei, det er noe mye bedre. Du vet, det er litt uro i underverdenen i Chicago om dagen. Ja, men det er ikke noe nytt. Jo, denne gangen. For det er en enslig karl som lager levende. Han heter Dickens og ligger i krig med Jim Cooper. Med kjøtthuet? Ja! Ja, da må det være noen grønnskåling og legge seg ut med Jim Cooper, det samme som å begå selvmord. Tvert imot, denne Dickens er av klasse. Han har faktisk lettet Jim Cooper for de 800 000 dollarene som ble tatt ved bankran i Chicago. Og så dro han ut på landet med pengene. Du store min. Og Jim Cooper satte vår kollega Hillbilly på sporet. Og det ble mobilisert et helt politiregiment for å omringe den farmen Dickens var. Vet du hva den frekke fanten gjorde? Ja, da var det vel kant å gjøre noe gisa? Ja, da kjenner ikke Dickens. Han rappet en av vår dyrebare kollegas patruljevogner og forsvant i synsranden. Og så da? Jeg kan ikke tenke deg det, Spyr. Vi skal redde ham. Vi er siste halmstrå. Vi skal sperre alle veiene til Chicago og fange Dickens. Det er vel ikke så vanskelig? Ja, vi får i alle fall gå i gang.
Finns det noen bilder av den, Dickens? Dessverre nei. Mannen har utpreget fotoskrekk. Men hør nå etter. Antagelig kjører han i patruljevogn 14 fra Chicago. Det er naturligvis fullt mulig at han har skaffet seg en annen bil. Derfor må vi stoppe alle biler som kjører retning Chicago. Du milde himmel. Ja, det blir et råslitt, men det får ikke hjelpe. Vi må kontrollere papirer og undersøke bagasje. Vi oppretter sperringer på 5 punkter. Samtlige veier skal sperres, også sideveide. Motor og syklister får holde forbindelse med postene. Og aksjonen blåses ikke av før Dickens er tatt. All right. Mens alle de krefter politiet Milwaukee hadde til rådighet ble satt i sving med å opprette veisperringer. Og mens Dickie Dick Dickens, uten å ane som den nye faren, var på vei mot Villa Hillock. Var Louis Kovacek og hans kumpaner i ferd med å legge siste hånd på verket. Nei, Louis. Noe skjult velv er ikke her. Jeg har banket på alle vegga. All right, vi får gi oss da. Skulle vi ikke ta en tur i kjøkkenet? Kanskje det er noe spiselig kjøleskap? Ikke prat sånn surr, Bonzo. Surr og surr? Jeg så fordømmer det sulten. Hold øye med veien, Bonzo. Hvor ofte skal jeg si det? Vet du ikke at hvis en stirrer lenge nok på en vei, kommer det til å dø noen i ens egen slekt? Du med den idiotiske overtrua. Det er ikke noe å krangle om. De bare spiller tiden. Du har rett. Det er arbeidet. Det er ikke noe mer arbeid å gjøre her. Vi har tatt det som er noe å ha. Jeg foreslår at vi tar sølvlysetaken også, og så stikker vi av. Stille, gutter! Nå sitter vi fint i det. Hva er det? Politi! Hæ? Jeg ikke spør så dumt. Stikk ut av vinduet, din sau! Det kommer en politibil! Den oppmerksomme lytter vet allerede at det ikke er noen annen enn Dickie Dick Dickens som sitter ved rattet i den politibilen. Rapp dere, gutter! Vi løper ned til vogna vår. Kanskje vi reker deg? Fortere! Vi greier det! Start opp, Bevitt! Den tenner ikke! Som bare. Du sa jo bilen var tom oppe. Dette skjønner jeg ikke. Men hva gjør vi nå? Du må snu, Dick. Nei, det vil være det dummeste vi kunne gjøre. Det vil se mistenkelig ut. Vi spør etter veien. Vi sier vi har kjørt gærlig. Jeg får den ikke i gang. Det gjør jeg kløne. Kom, la meg prøve. Det får se. Der kommer de. Nå er vi solgt. Ut av vogna. Fort. Opp med skytene. En dristig beslutning av Louis Kovacek. Riktig nok ante han ikke hvem han stod siktet mot. Men slik er livet, fullt av misforståelser og overraskelser. Tre par øyne var rettet mot politibilen som nærmet seg. Tre pistolløp skinte i solen. Tre tommeltotter beveget seg mot sikringen. Og tre pekefingre krummet seg om avtrekken i det Dickie Dickens kjørte opp mot huset og stoppet. Hva er dette for noe? Effie, oppe. Dukk! Her er noe muffins. Hva skal dette være til? Er noen såret? Nei da, gutten min. Og Effie? Nei, ikke jeg heller. Hold rolig, begge to. Men hva er det de vil for noe? Skjønner du ikke det? Treff oss vel. Vi må ut av kjæra. Treffer i bensintanken, går vi i lufta. Vi må skynde oss opp til huset, der er dekning. Effie, du løper først. Jeg skal skyte litt for å dekke deg. All right, nå løper jeg. Fint levert, ikke? Hun er i sikkerhet. I handskerommet her er det to pistoler. Oppa, stikk dem i lomma, vi kan få bruk for dem. Når du kommer opp til huskjørnet der, så begynner jeg å skyte for å dekke deg. Det skal jeg nok ikke, far. Bare rolig. Jeg har ikke glemt skytinga. Må en slenge. Det var det. Ja, nå kommer jeg. Fordømt, altså. De løper opp til huset. Hvorfor skyter du ikke, Borsjo? Jeg er i dekning. Tror du jeg har lyst til å være skive? Tull! Du skyter bare på måfå. Men om nå jeg tilfeldigvis var måfå? Gutter, vi må stikke av. Det er klart vi må. Djevelen vet hva de tre har i sinne. Det er en tredje også kommer til hus. Her er jeg. Er noen av dere såret? Neida, ikke jeg. Men Opa fikk et strevskudd. Hvor da? Jeg gjør ingenting. Bare et rift i armen. Her, Effie, ta skyteren min og la det smelle litt, så de der ute kan holde på humøret. Ja, gjerne. Få se, Opa. Hvor traff de deg? Ikke bry deg om meg, har jeg sagt. Pass heller på Effie. Hun er så øveren.
Effie, gå i dekning. Ja vel. Du, Dick, jeg tror de stikker av nå. Ja, det også det beste de kan gjøre. Eller skal jeg plaffe dem ned etter tur? Dick, de tar vår bil. Hva? Vår bil? Ja, ja, det ikke tvil om det. Hva? Stopp! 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 Dickie Dick Dickens berømte skytekunst hjalp ikke til grann. Eksperter mener at Dickie Dick Dickens ved dette høve slo sin egen verdensrekord på 132 skudd i minuttet. Men han kunne spart seg skuddene. Politibilen var pansret, og kulene prellet av på den som regndråper på et blikktak. Den mannen kunne skyte gett. Hold snavla på deg, feiging. Og du vil være med de voksne gutta? Du skjelver jo, Bonzo. Er du redd? Nei da, jeg bare fryser litt. Men fra første stund har jeg sagt at det kom til å gå gære i dag. Jeg kom ut av senga med venstre beinet først, og det løper katt over veien. Og jeg fant en edderkopp i kaffen til morgenen i dag. Du er en tredjeklasses dåsemikkel. Hadde dere hørt litt mer på denne dåsemikkelen, så hadde dere ikke kommet til slagsmål med politi. Og ingen vet hvordan dette... Vi er i sikkerhet nå. Og banket der, spole. Se der! Der har vi alt! Se fremover, og til høyre! Det er noe dævelskap der borte! Og byttebåt vil ha ligget igjen. Jeg er så sint at jeg kunne bite huet av meg. Hele byttet vårt. $500,000. Ja, det var enda godt jeg gjemte gullbærene da, under skittnetøyet. Tenninga på denne bilen er i orden, den dikker min, og er i veien min da. Ja, det samme kan det være også. Vi går på beina. Neida, vi må ha noe å kjøre med. Du er en flink og ivrig ung mann, Dick, med en stor karriere foran deg. Ja, det er ikke så mye om $500,000. De skaffer deg en håndvending igjen. Kan det være om det er... Kanskje den er tom for bensin? Si etter i bagasjerommet om det ligger ekstra kande der. Det er det jeg gjør jo. Du, Opa, kom hit og se! Hva er det? Se her, her er det smykkere. Se her, juveler, armbånd, fyrtøy av gull, perlekjede, diamantdiadem. Hva dårlig gutt. Se her. Nå er jeg spent på hva Effie sier dette her. Du kan jo spørre, det kommer det. Jeg har plyndret kleskapet til Mr. Shine, Dickie. Ja, du kan ikke kjøre videre i den uniformen. Denne sjaketten tror jeg passer. Den der, siste skrike herremote. Hjertelig takk. Døyfi, ja. De der rabbagasten som dro av gården med bilen vår. Vet du hva slags folk det var? Har ikke anelse om det. Kollegaer av oss. De har finkjemmet villan til Mr. Shine. Her er bytte. Se på her da. En haug med smykker. Nei, hva folk kan få seg til. Ja, det er i hvert fall en liten trøst for de 500,000. Her er det bensinkanne også. Det greier seg til Chicago. Ja, men da kjører vi da. Hva er det her da? Noe slags trafikkstopp i alle fall. Kanskje ulykke? Ja, ikke vet jeg. Det er vel ikke noe særlig du ser med å stoppe alle sammen. Ja, men det er ikke polt igjen. Enda vi tok sideveien. Ja, de må unnskylde. Det er i orden, det er konstabel. Hva er det som er på ferde? Jeg må se deres papir. Ja, vognkort, det ligger vel... Nei, deres personlige papir. Vi leter etter en bestemt mann. Nei. Er det hent noe særlig? Et bankran. Og de mener det i Bondebanken i Chicago? Ja, men nå var det... Se, heter ikke den mannen Dickens eller noe sånt? Jo, Dickens... Hvordan visste de det? Jeg leser aviser. Ja. Har du ikke fakka han enda? Nei, han rømte. Til slutt har han stjålet en patruljevogn fra politiet. Men vi går ut fra at han har skaffet seg en annen bil. Der så må vi kontrollere alle bilene. Ja, det er bare rimelig det. Det er godt det er nøye. Men i min bil er den i alle fall ikke. Nei, ikke kjør. Jeg har ikke fått se papirene deres. Kjørekort eller annet til å identifisere dem. Og de andre i bilen også. Ja, det vet jeg. Vet ikke, lagt disse papirene, hvis de venter litt, så... Hei! Jack! Hei, heter de Jack? Ja. Jeg tror kollegaen der slo på dem. Ja, det er han der på motorsykkelen der. Ja, han får vente. Først skal jeg se papirene der. Ja, sånn vil. Jeg vet ikke riktig. Blitt av disse papirene. Hei! Hallo, Jack! En viktig melding fra Steffen. Ja, jeg kommer! Ja, men mens er de så gode å finne papirene, eller så... Ja, naturligvis. Jo, pa.
Jeg har lagt pistolen i handskerommet der. Men for himmelens skyld, du vil da, Birgit. Ja, jeg er noe annet å gjøre. Kommer dem. Jeg tar han med papirene, og du tar motorsykkelisten. Da kommer han. Unnskyld, uleiligheten. Det er ikke nødvendig med de papirene. Hvorfor det? Nå er denne Dickens fakket. Hei. Nei, er det virkelig mulig? Ja da, på hovedveien. Vi har nemlig hatt sperringer på alle veiene. Og der knepte han, denne Dickens og de to kompisene hans. De kjørte jammen i den patruljebilen de hadde stjålet. Ja, han nekter naturligvis alt. Han sier at han ikke er Dickens, men Louis Kovacek. Nei og nei. Ja, dette var virkelig spennende. Du verden. Men når de har funnet 500.000 av de stjålne pengene, så nytter det naturligvis ikke å nekte. Nei, det er ikke det jeg alltid har sagt. Vi har det beste politi i verden. Ja, god reise videre. Takk, hjertelig takk. Hjertelig takk, herr konstabel. Dette var Dickie Dick Dickens femte eventyr. Dickie Dick Dickens, mann med et hjerte av platina. I de memoarene han utgav 15 år senere i Sing Sing, og som ble oversatt til 14 språk, betegner Dickie Dick Dickens denne episoden som meget tilfredsstillende for de amerikanske skattebetalere. Et strålende bevis på vårt politis innsatsvilje, skriver han. Og det at de knep feil mann, spillet i prinsippet mindre rolle. Veien til Chicago sto altså nå åpen. Men, mine damer og herrer, nye eventyr ventet ham der. Glem ikke å slå på neste lørdag for å høre mer om denne oppsiktsvekkende, sensasjonelle og aller farligste mannen i Chicago, Dickie Dick Dickens!